endelig så skal vi gjøre noe som jeg har gledet meg veldig, veldig lenge til. Vi skal bygge flat eksos. Nå så går vi vekk fra den tradisjonelle runde til en som flat. Mye kjekkere å ha inn under bilen. Spesielt når eksosen får en liten trykk, siden det dere det som stikker aller lengst ned.